Hejsan och välkommen tillbaka till nok en video här på YouTube-kanalen min. Det började bli en stund sedan vi såg varandra sist gång, så det var absolut på tide med ny video. Sedan 2020-2021 säsongen är omtrent halvspelt, ska jag idag pröva komma fram till vem som är din säsongens bästa spelare i Premier League. Jag kortar ner listan till tre styck som jag ska profilera. Men før vi begynner med tredjeplassen skal jeg komme med to navn som må nevnes, men som ikke nådde helt opp etter min mening. Det er mange spillere som har vært gode i 2020-2021 sesongen i Premier League, men de to navnene som var nærest å komme med på tremannslista, det er Kevin De Bruyne og Heung-min Son. De Bruyne har vært fabelaktig også denne sesongen og står med 3 mål og 10 målgivende pasninger hittil, og belgaren er veldig ofte arkitekten bak Manchester City i sine angrep. Heung-min Son har også levert masse målpoeng, 12 mål og 6 målgivende pasninger, noe som er ganske elleville tall på 18 kamper for en spiller som ikke spiller som spiss. Men nå må vi komme i gang med lista, og på tredjeplass har jeg plassert en 25 år gammel engelskmann, nemlig The Local Lad, Aston Villa-talismanen Jack Grealish. Tidligere hadde han et rykte på seg som en umoden ung gutt med masse potensiale, men forrige sesong, og spesielt denne sesongen, har Aston Villa-kapteinen tatt steg opp, blitt moden og en store ledestjerne i dette laget. Han er den største grunnen til at Aston Villa har overprestert og tatt 29 poeng på 17 kamper, og at de har gode muligheter til å i det minste være med i kampen om spill i Europa neste sesong. På banen så kan Jack Grealish gjøre omtrent alt offensivt. Det meste som laget foretaker seg går gjennom han, og han er den store kreative kilda i dette laget. Som vi ser på dette heatmappet, liker Grealish å operere ute til venstre, for så å trekke innover i banen for å skape trøbbel. Aston Villa har spilt med en 4-3-3-formasjon der han startet som venstreving, selv om jeg kanskje ser på han mest som en sentralspiller og en tier-type. Det som er det mest slående når en ser Grealish spille, er dribleferdigheten hans. Han dribler 2,9 ganger per kamp, fjerde mest i ligaen, og ifølge Vice Scout står han med 107 progressive løp, mest i hele ligaen denne sesongen. Grealish har en flyt og en rytme når han dribler som få spillere har, og det er grunnen til at han blir felt og skaffer 4,7 frispark per kamp, klart mest i ligaen. Motstanderne klarer rett og slett ikke å stoppe Jack Grealish uten å bruke ulovlige middel. For han er suksessfull med godt over 2,3 av driblingene han prøver seg på, med 71,52% suksess, andre beste prosentandel i ligaen, noe som er veldig imponerende når han dribler så mye som han gjør. Et annet tegn på at han er vanskelig å stoppe er at han er 118 touch i motstanderen sin 60 meter denne sesongen, mest av alle i de topp 5 ligaene i Europa. Ikke engang spillere som Lionel Messi eller Kylian Mbappé klarer å matche han. Grealish er veldig, veldig kreativ. 25-åringen skaper flest sjanser i hele Premier League med 3,6 nøkkelpasninger per kamp, noe som er veldig sterkt når han ikke spiller for et av de beste lagene. Han står med 8 målgivende pasninger hittil, 3 er best i ligaen, og expected assist-tall som viser 7,52 forventet assist, nest høyest i ligaen. Har han hatt litt mer kliniske spillere med seg, så kan han fort være oppe på 2-siffra antall assists hittil. Det at han skaper så mange sjanser, men likevel er over 80% treffsikkerhet på pasningene sine, vitner om en ekstremt raffinert spiller, og det vi må kunne kalle en slepen diamant. Han har skåret sterke 5 mål denne sesongen, og står i tillegg med 1,4 taklinger per kamp, fjerde mest i laget, noe som viser at han ikke bare er en luksusspiller heller. Det å levere disse tallene som jeg nevnte for Aston Villa er ekstremt imponerende. Hadde det vært for Bayern München eller Manchester City, så hadde det fortsatt vært veldig bra, men å levere det Grealish gjør for The Villains, det er faktisk helt ekstremt. Det kan nesten ikke være noen spillere i europeisk toppfotball som er like viktige for laget sitt som det Jack Grealish er for Aston Villa. Det er få spillere med like høy X-faktor, og jeg gleder meg til å se hva neste steg i karrieren blir for han. Denne sesongens 3 beste spiller i Premier League, etter min mening. Vi beveger oss videre til andreplassen og drømmenes teater, Old Trafford, og da er det jo selvsagt Bruno Fernandes, som etter min mening har vært Premier Leagues nest beste spiller denne sesongen. Han har ikke spilt i Manchester United-trøya i ett år engang, men det er likevel helt enormt hvor mye han har påvirket dette laget, og hvor god han har vært fra første stund av i den røde trøya. Han står allerede med 4 månedens spillerkåringer hittil, noe som gjør at han tangerer spillere som Frank Lampard, Alan Shearer, Thierry Henry og Cristiano Ronaldo, og det er bare 5 spillere som har fått flere sånne kåringer enn Fernandes. Det er helt sinnssykt å tenke på at han har fått til det etter omtrent 12 måneder i Premier League. Fernandes er en typisk playmaker, en tier, og som vi ser på dette heatmappet, liker han å operere i det vi kaller mellomrommet. Det er også tydelig at han trekker ut på sidene for å finne rom å utnytte, og han liker spesielt å trekke ut til venstre. Han har et utrolig bra blikk for spillet, og leverer killerpasninger med god timing og presisjon. Han står med 2,9 nøkkelpasninger per kamp i ligaen hittil, og har levert 7 målgivende pasninger, noe som er henholdsvis 3. og 4. mest i ligaen.
Det at han står med 6,87 expected assist viser at det ikke er tilfeldig at han har levert bra med målgivende pasninger hittil, og at det sannsynligvis kommer til å fortsette. I tillegg til de 7 assistene har han også levert 3 andre assister, noe som er 3 best i ligaen det også, og viser hvor involvert han er i Uniteds sjanseskaping. Det er ofte at han flikker ballen videre til en medspiller, eller hopper over ballen for å skape ubalanse hos motstander. En statistikk der han skiller seg veldig ut fra de andre, er gjennombruddspasninger. Han står med 86 stykk denne sesongen, noe som er klart mest i ligaen. For å sammenligne så er Trent Alexander-Arnold nummer 2 på lista 58 stykk hittil, og den eneste som er nær etter i de topp 5 ligaene er Lionel Messi med 74 stykk, og det er jo ganske greit selskap å være i. Fernandes prøver seg på mange risikable pasninger, og har derfor en lav suksessrate på 75,8%. Det er faktisk bare Edinson Cavani og keeperne i laget som er dårligere treffprosent enn Fernandes, og det sier jo sitt. Men han leverer ikke bare målgivende pasninger og sjanseskaping, han skårer også mål selv. Han står med 11 mål i Premier League hittil denne sesongen, hvor han skyter 3,3 ganger per kamp, noe som begge deler er fjerde best i ligaen. Han står med expected goals-tall på 9,31, skyndeplass i ligaen, noe som viser at han er overprestert litt, men at det fortsatt er ganske bærekraftig. Så skal det jo sies at det hjelper å ta 6 straffespark der han har skåret på 5 av dem, men samtidig så er jo Fernandes veldig god på straffespark, så han kan heller ikke bare ta vekk de målene fra han, selv om det er med på å booste statistikkene veldig. Fernandes er god til å time løpet sine inn i 16-meteren, og kommer seg ofte fri og tilgjengelig for et innlegg 45 grader ut. I tillegg liker han å prøve lykken fra distansen når han får sjansen, og han teker i tillegg en del dødballer. Det som skiller for eksempel Fernandes og Jack Grealish veldig stilmessig, er at Fernandes nesten ikke dribler. Mens Grealish er en driblende playmaker og dribler nesten 3 ganger per kamp, er Fernandes en sentrende playmaker og dribler bare 0,4 ganger per kamp, noe som er veldig lite når en spiller i en såpass avansert posisjon som han. Men det ser ikke ut til å hindre han i det hele tatt, det er bare én spiller som har levert flere målpoeng enn Fernandes i ligaen denne sesongen, og han går frem som en tydelig leder i front og krever mye av medspillerne sine. En ser ofte at han peker og gestikulerer til medspillerne sine på hvor de bør sentre dem. I tillegg leverer han 1,7 taklinger per kamp, noe som er 3. mest i Manchester United-laget. Den siste tida har han ikke vært like blendende som tidligere i sesongen, han har spilt masse fotball, så jeg er spent på å se om det bare er en formdupp, eller om han faktisk er i ferd med å bli litt grann sliten. Uansett så vet vi alle hvor viktig han blir for Manchester United denne våren i et potensielt titelrace. Premier Leagues andre beste spiller, etter min mening, kan fort bli tunga på vektskåla. Og så, øyeblikket er jeg sikker på at dere alle har ventet på, nemlig førsteplassen på lista. Og hvem andre enn Harry Kane var det egentlig som kunne komme på førsteplass etter det han har levert denne sesongen? Store deler av forrige sesong så Kanes karriere ut til å være på en litt nedadgående kurve med mye skadetrøbbel. Men den 3 måneder lange pausa som fotballen fikk med pandemien ser ut til å ha gjort han utrolig godt. Og denne sesongen, i en litt ny rolle og uten skadeproblem, har Kane virkelig blomstret og levert det vi vet han har inne på sitt beste. Tidligere har Harry Kane vært en klassisk nummer 9 som er låget og lukta på offside-grensa og snusa inn i boksen. Han har sett tendenser til en god passningsfot på han, men det er først denne sesongen han virkelig har gjort stor nytte av den. Som vi ser på heatmappet beveger Kane seg litt overalt. Han liker å komme djupt for å involvere seg i spillet, og har blitt et veldig viktig oppspillspunkt og bindeledd for dette Tottenham-laget. Det som virkelig har skilt seg ut sammenlignet med andre Kane-sesonger, er naturligvis alle assistene han har levert denne sesongen. Forrige sesong sto han med 2 assists på 29 kamper, men denne sesongen har han levert hele 11 assists på 18 kamper. Det er en helt sinnssykt enorm forskjell, og mye av grunnen til alle disse assistene er jo fordi han er blitt mer en hybrid av en nummer 9 og en nummer 10, i stedet for å være en ren spiss. Og så er han og Heung-min Son begge våre skadefrie, og Mourinho har bygd systemet rundt at de skal prestere og produsere, og ikke minst at de skal prestere og produsere i lag. 9 av Kane sine 11 målgivende pasninger har vært til Son, og måten de to for eksempel utnyttet rommet bak Southampton-forsvaret i september var helt ellevilt. Kane sto igjen med 4 assist, Son sto igjen med 4 mål, og det alene hadde vært nok til å gjøre det til den beste relasjonen i Premier League, ifølge Huskord. Son er ekstremt god til å time løp og oppfatte farlige situasjoner, og Kane ser alltid etter sørkoreaneren i bakrom om han har muligheter. Kane står bare med 5,41 expected assists, 4. mest i ligaen, og 1,6 nøkkelpasninger per kamp, 22. plass i ligaen, så han er overprestert ganske mye på assistfronten, men kan ikke forvente at han leverer 11 assists på de 18 neste kampene.
Men Kane kommer til å fortsette med å prøve på high risk, high reward passningene. Han har bare truffet på 68,6% av passningene sine i Premier League denne sesongen, noe som er veldig lavt, men det er jo fordi han veldig ofte prøver på killerpasninger. Men i all assist-hysterien føler jeg at de målskårende evnene til Harry Kane er blitt litt vekklemte. Det er bare Mohamed Salah som har skåret flere mål enn Harry Kane sine 12 stykk med 13, men Salah har jo også hatt to straffer flere enn Harry Kane. Kane står med imponerende 10,78 expected goals, noe som er nest mest i ligaen og bare bak Jamie Vardy, som har tatt 4 straffer flere enn Kane. Så England-kapteinen kommer veldig godt ut på de underliggende tallene her. Når Kane tidligere har vært på sitt beste, har han skutt veldig mye, og vice versa, når han har vært dårlig, så har han gjerne skutt ganske lite. Denne sesongen skyter han 3,8 ganger per kamp, mest i ligaen, noe som backer opp at han er tilbake omtrent der han var for 3-4 år siden når det gjelder målproduksjon. Kane bidrar også bra på andre fronter, og fungerer veldig godt som et utløp for å bekjempe motstanderen sitt press med 1,4 driblinger per kamp, bare bak Tongen og Bele i laget, og han vinner også 2,2 frispark per kamp, tiende mest i ligaen. Han er også bra i lufta og vinner 2,5 dueller i lufta per kamp, tredje mest i Tottenham-laget. Alt i alt er Harry Kane omtrent så komplett som du kan få en fotballspiller, og han har virkelig revitalisert karrieren sin med denne skadefrie perioden han har hatt siden hamstringstreken mot Southampton på første nyttårsdag i fjor. Om Spurs klarer å utrette noe i ligaen denne sesongen, som å havne blant topp 4 eller kanskje utfordre om noe mer, er Harry Kane foreløpig den som bør få mest applaus av alle Spurs-spillerne etter min mening. Harry Kane, 2020-2021 beste spiller i Premier League. Ja, så endte opp med Jack Grealish på 3. plass, Bruno Fernandes på 2. plass og Harry Kane på 1. plass. Er du enig eller uenig i den lista? I så fall, hvem synes du har vært Premier Leagues beste spiller denne sesongen? Gi meg gjerne en beskjed på kommentarfeltet her på YouTube eller i sosiale medier. Det var alt for denne gang. Tusen hjertelig for at du så hele videoen, det setter jeg utrolig stor pris på. Om du vil se flere videoer om fotball, så er det bare å abonnere her på YouTube-kanalen min. Om du vil ha enda mer deilig fotballdiskusjon, så er det bare å følge med på Twitter, sjekke ut fotballbloggen min, og også de to podcastene jeg er med i, der jeg diskuterer fotball. Så snakkes vi snart. Ha det bra!